Lørdag 27. mai har du en glimrende mulighet til å få med deg et levende stykke lokal krigshistorie på Sona. Da åpner Rogaland Krigshistorisk Museum opp dørene og stiller ut fungerende kjøretøy og masse krigsmateriell fra 2. verdenskrig. Her inne i hallen så står det en del kjøretøy som vi skal ha, som vi holder på og skal ha ut. Mesteparten er det kjørbart med litt strøm og litt bensin. Etter hvert skal vi også få dem på en fin plass ute i sola. Den første delen av utstillingen vi kommer til, det er den tyske delen. Det viser utstyr som har vært brukt lokalt her under krigen. Alle kjenner vel igjen Praga-tårnet som står langs Forus og rundt flyplassen. Det er ikke så mange igjen av dem. Stort sett så er alle bunker som er lagt i betong. Det står ikke med oss i stand til å bygge, så vi har bygd en fin bunkers i tre, på samme måte som gjorde på Østfronten under krigen. Etter hver så vil vi dra ut noe luftvern. Her skal vi ha 88 mm kanon. Den har blitt restaurert her lokalt, og brukt her lokalt under hele krigen. Nå kommer også gjengen med en pakkanon. Den er en veldig vanlig type langs jærstrendene under krigen. Det er en russisk produsent, men like etter tyske modell. Dette tok tyskerne av russerne i store kvanta i starten av krigen, og som sagt ble brukt blant annet her på jærkysten. Nyeste tilskudd vi har lagt i år, det er en bombekasterstilling. Så er her den tyske delen. Og det er en 81 mm tyske bombekaster fra krigen. Hva er det som er så givende og spennende om å få være med på dette her? Det har vi vel ikke helt det rette ordet på, tror jeg. Vi er bare veldig engasjerte i historien og synes det er veldig spennende. Mange av oss har begynt med kjøretøyinteresse. Så har vi blitt penset inn på disse militære kjøretøyene. Og den rike historien som de har gjør at vi blir mer og mer interessert i emnet. Og så lærer vi jo å få inspirasjon fra andre venner rundt omkring i Europa. Mange av oss som holder på å restaurere, så er det jobben som er liksom den givende delen. Mange av de som restaurerer, men en gang de er ferdige, så kvitter seg med kjøretøyet. Det fine for museet her, det som blir restaurert her, blir bare værende her. Og de som ikke er så flinke og kan være med på restaurering fra A til Å, de kan nyte dette kjøretøyet og bruke det både i utstillinger og forskjellig fremgjørende.